Kjære innvandrer I Vikersund, det blir fakkeltog likevel. Og vi trenger din hjelp. Hei, jeg Ronny Rønning fra Alternativ Media. Jeg henvender meg til deg som innvandrer I Vikersund, fordi vi trenger din hjelp. Vi trenger din hjelp på tilstedeværelse på arrangementet I Vikersund torsdag 5. September klokka 17.30. Bare hør så skal jeg forklare. Problemet med de innvandrerbaserte gjengene I Vikersund langt verre enn jeg trodde. En stor del av problemet ordføreren, politi, media og frykt I befolkningen. Hele befolkningen. Innvandrere som har tatt kontakt med meg bekymret. De ikke velkommen på et sånt arrangement? Vi rasister? Jeg skal si deg en ting, innvandrer. Du mye mer velkommen hos oss enn du var hos de forrige arrangørene. Når disse innvandrerbaserte gjengene trakasserer og terroriserer bygda, går det ut over alle. Også innvandrere og deres barn. Det her vet jeg. Det her har de fortalt meg. I tillegg så blir det ekstra belastende for de hardt arbeidende og ærlige innvandrere I Vikersund og Modum kommune. En naturlov tilsier dessverre at folk blir skeptiske og reserverte til dem som ser ut på samme måte som innvandrerungdommene I disse gjengene gjør. Det forrige, eller det avlyste arrangementet, ble til et forsøk på å flytte fokus vekk fra problemet, som at ordfører, politi og media I årevis har ivret etter å la disse innvandrerbaserte gjengene få herje fritt. Arrangørene hadde helt sikkert gode hensikter da de forsøkte å vri fokuset mot rasisme. De inviterte spesifikt innvandrere til å bli med I fakkeltoget. Hvorfor? Jo, for å vise at de ikke rasister ved å slå ring rundt dem. Jeg har snakket med flere innvandrere I Vikersund, ærlige, hardt arbeidende innvandrere. Det ble fortalt av de forrige arrangørene at innvandrerne ikke turte å stille opp av frykt etter at det ble sagt at rasister ville stille I toget. Dette ikke sant, I hvert fall ikke ifølge de innvandrerne som jeg har snakket med. De ikke redde. De ville ikke stille fordi det byr dem imot å gå I et tog hvor de ble fremstilt som livredde og svake offre, mens nordmenn liksom skulle slå en beskyttende ring rundt dem. Dette ikke inkludering. Dette en nedlatende og foraktelig holdning ovenfor sine sambygninger. Verden ikke så svart-hvitt og enkel som mange av disse velmenende godhetsposerene tror. Man løser ikke et problem med å behandle en hel befolkningsgruppe, altså innvandrere, som offre og slår ring rundt dem og anser dem som svake. Det ingen av dem som har bedt om det. Selv om den type innvandrerbasert gjengkriminalitet vi ser nå I Vikersund et resultat av en hodeløs og ukritisk innvandringspolitikk, det ingen I hele Norge, ikke et menneske, som mener at alle innvandrere er skyld I det her. Det her kun oppdiktet påstander som lette å argumentere imot for nettopp dem som har diktet opp disse påstandene. På arrangementet som begynner klokka 17.30 på torsdagen I Vikersund, behøver vi hjelp av dere innvandrere. Dere ikke bare velkommen, dere sterkt ønsket. Jeg vil heller si, vær så snill, bli med oss og hjelp det med arrangementet. Dere ikke noen svake og redde høns som behøver hjelp, inkludering og en ring av beskyttelse fra Sunni og de velmenende tidligere arrangørene. Dere tøffe, selvstendige og sterke moinger som må hjelpe til om det her skal fikses. Dere må det. Ordfører, politi og media har forrått dere moinger I årevis, og det vil de fortsette med til det verre. Det vet jeg. Jeg snakket med både Sunni, Werner og Knut, og de helt uhelbredelige. Dere kan bare hjelpe dere selv nå. Og alle gode krefter må bli med om det her skal fikses. Ikke minst sterke og tøffe menn fra innvandrere blant moingene må trå til. Arrangørene fra Norgesdemokraterne, støttet av alternative media, ønsker en helt annen type inkludering på torsdag enn hva de misslykkede arrangørene tidligere forsøkte å få til.
Vi kommer ikke til å slå ring rundt dere innvandrere og behandle dere som svake småunger. Vi trenger dere der for å vise at alle I bygda vil ha denne innvandrerbaserte kriminelle gjengen fjernet. Alle I bygda vil ha tryggheten tilbake. Dere ikke bare velkommen, dere ønsket fordi vi trenger deres hjelp. Ja, vi forlanger at dere kommer til arrangementet Trygghet I våre gater I Vikersund sentrum. Torsdag 5. september klokken 17.30. Sunni, Werner og Knut har sviktet moingene I årevis, og vi skal filleriste dem. Kom og hør på appellantene, blant annet meg. Vi ses.